25 år siden, så har du klart å holde på ambisjonen din om å lage en sånn type film som du selv elsket når vi møttes på filmen på Stockholm på 80-tallet. Og det er jeg kjempebra for. Og jeg vil gjerne at dere gir Dag Johan en ekstra stor applaus. Da vil jeg også, da det min tur til å takke, og da vil jeg introdusere skuespillerne i filmen. Og i og med at dette en ensemblefilm, så vil jeg at alle skal komme opp med en gang, så skal vi få en felles tale og en felles applaus og blomster når dere kommer ned. Så dere kan bare komme ned til hvert som jeg roper noen. Ada Sofie Bakhaug,
Andrea Brein Håvik, Anne Lien Kjærten, Arne Dahlfeldt, Anne Lien Kjærten, Birgitte Larsen, Cecilie Lindemann-Sten, Eva Blomst, Nikolas Ståheim, Hans-Jørgen Osnes, Henriette Stenstrup, Iver Innseth, Lars Jakob Holm, Kai Remlag, Kari Onstad, Laila Gudi, Ragnhild Gir, Trine Wiggen og Tuva Lundebakk.